Ja, ved RKB Midt-Norge, vi er veldig glad fordi at vi har fått oss et nytt stipendiat som skal være med i ECHO-prosjektet, og som skal få se på det her med foreldrefungeringa og foreldrefaktoren. Og for mange av dere så er det jo et kjent fjes som har vært så heldig å få det stipendiatet. Det er Kristin Ytreland. Så kan du si litt, Kristin, om hva du har tenkt, eller hva du skal til med? Vi har fått tildeling fra samarbeidsorganet for å se på betydninga av foreldre og foreldreskap hos triste og engstelige barn. Vi vet fra før at foreldre spiller en viktig rolle i utvikling og opprettholdelse av triste og engstelige symptomer hos unger, og derfor involveres de ofte også i behandling. Likevel tilsier den kunnskapen vi har i dag, at å involvere foreldre ikke nødvendigvis spiller noen særlig stor rolle, og det er det vi har lyst til å undersøke. Prosjektet er todelt, og i delprosjekt 1 skal vi sammenligne en klinisk operasjon med en normalpopulasjon. Og i delprosjekt 2, som er en del av ECHO, går triste og engstelige barn i grupper basert på kognitiv atferdsterapi. Halvparten av foreldrene til disse ungene går samtidig i foreldregrupper, hvor de lærer mer om hvordan de kan hjelpe barnet sitt med de vanskene de har knyttet til tristhet og engstelse. Det er det vi kaller høy foreldreinvolvering. Den andre halvparten av foreldrene får utlevert en brosjyre basert på akkurat samme materiale som foreldregruppene, men de går altså ikke i gruppe, og det er det vi kaller lav foreldreinvolvering. Det finnes allerede en del studier som har sett på effekten av foreldreinvolvering, og resultatene er tydelige. Det ser egentlig ikke ut til at det å involvere foreldre har den effekten man kanskje skulle tro, med tanke på at de er en så viktig del av utviklinga og opprettholdelsen av symptomer hos ungene. Det som er nytt i denne studien, er at vi ikke bare måler effekten av foreldreinvolvering ved å se på nedgangen i symptom hos barnet etter intervensjonen, men vi måler også effekten hos foreldre på risikofaktorer som vi tenker er viktige i denne sammenhengen. For eksempel familiefungering, oppdrag i praksis og symptom hos foreldre. Det blir jo kjempespennende. Hva du gleder deg til? Det er jo et veldig spennende tema, og jeg har søkt midler til PhD-prosjekt før, så det er jo noe jeg har ønsket lenge, og det å få tildelinga er jo veldig artig. Det er også en veldig ålreit gjeng å jobbe med, både veilederne og prosjektgruppa her i Trondheim, den nasjonale prosjektgruppa, og særlig skolekontaktene og gruppelederne som er med i ECHO-prosjektet, og som driver tiltaket i skolen. Da får vi bare ønske deg lykke til. Takk.